Hei, hjertelig kontodanser, men i dag skal vi unboxe og review et Sandstrøm PC-cam. Det tar bilder i 12 megapiksler, og det er fixed focus og 30 frames per second. Og det filmer i full HD i 1080p, og så er det innebygd mikrofon, og det er jo veldig kult og veldig bra med sånne webcam som det der. Det står SSL Cam 14, det er liksom navnet. Så ja, og der sa dere kamera da. Det er et Sandstrøm, det sa jeg akkurat. Og det er sånn grønn bakgrunn for at pakningen skal liksom se bedre ut. Det står akkurat det samme på baksiden, så det er egentlig ingenting å bry seg om det som står på baksiden. Så ja, la oss åpne dette produktet. Så da åpner vi dette produktet. Det kan være litt vanskelig å åpne. Ja, det er veldig vanskelig å åpne det samtidig som jeg liksom skal filme. Så det ser jeg, så må du dra det opp liksom og så, men det er ikke så vanskelig å åpne det i uten å filme da. Da kan du bare bruke saks eller noe. Jeg skulle egentlig brukt en kniv eller noen ting. Men det hadde jeg ikke akkurat når jeg filmet det der. Så da, ja, da måtte jeg dra det opp. Det tok litt tid, som det kanskje ser. Og der er det en USB-kabel. Det er USB-kabel som er med nesten alle webcam. Så da må du sette den USB-kabelen inn i PC-en din. PC-en din, den må være, ha USB. Det pleier alle PC-er å ha, så det er nesten ikke noe problem. Nå skal vi prøve å ta ut hele her og vise hele webcamet til dere. Dere kan jo se det nå. Der ser dere hele ledningen, hvor lang ledningen er. Og dere kan se webcamet ligge der. Der, det er en sånn greie, du kan liksom bøye den etter det, hvordan du vil ha formen på den der greia som du skal feste den på. Den kan liksom bøye akkurat som du vil, og det er jo veldig bra. Og ja, dere ser at det står ROHS, og på engelsk betyr det Restrictions of Hazardous Substances. Og det betyr da på norsk at det er et direktiv som innebærer et forbud mot kadmium, bly, kvikksølv, seksverdig krom, polybromerte bifenyler og polybromerte difenylytere i visse typer elektrisitet og elektroniske produkter. Du får også med en installerings-CD som du skal sette inn i PC-en, og den installerer da programmet som det webcamet trenger for å fungere på en PC, på en Windows PC. Så det er ganske viktig at du setter inn den. Webcamen kommer ikke til å funke hvis du ikke setter den inn i PC-en. Hvis det ikke er CD-rom, så funker det dessverre ikke. Så du må nødt til å ha CD-rom for at det webcamet her skal funke. Jeg tror det kan funke uten CD. Kanskje hvis du bare setter inn USB-kabelen, så tror jeg det skal gå. Men for at du skal få det optimale liksom webcamet, så må du nesten sette inn PC-en. Det er ganske viktig, det synes jeg. Og ja, det er med innbygget mikrofon, det vet dere. Og så er det USB 2.0. Og ja, det står masse spesifikasjoner der. Jeg tror at jeg har fått med det meste. Hvis dere kan lese om det på internett, ja. Du kan sette inn USB-kabelen foran, der foran liksom på PC-en, eller du kan sette den bak der liksom tastatur og sånne ting. Det er bedre å sette den bak. Jeg gjorde ikke det nå, men jeg gjorde det etter det, for det synes det var bedre å sette den bak, så jeg tok den ut derfra og satte den bak der igjen, der alle kablene er. Så ja, det er i hvert fall det webcamet. Jeg kan snakke litt mer om liksom hva det gjør. Nå ser du at jeg setter inn CD-en. Der ser du CD-rommet. Og så bare trykker du den inn igjen, sånn at den kommer inn der. Og så venter du 5 sekunder eller 10 sekunder. Og så kan du sette den opp der. Da ser du at programmet har kommet. Så trykker du på det som kommer nå ganske snart. Jeg kan vise dere. Hvis dere ser på skjermen nå, så står det Install Driver. Så trykker du på Install Driver. Det er ganske viktig at du trykker på den. Og etter du trykker på den, så kan det der komme opp. Det blå der, så kan det stå komme opp USB Video Device. Og så trykker du på fullfør. Eller ja, du trykker på fullfør. Sånn, og så venter du litt. Så skal det komme opp
den siden der. Det følgende programmet fra en ukjent giver kunne ikke åpnes. Så trykker du på «Jeg vil åpne likevel», eller hva som står der, og så installerer den. Så venter du litt grann igjen, og nå ser du at den installerer. Og da kommer du tilbake den, så skal du trykke på «Fullfør» en gang til. Og da skal du trykke på «Automatically», ja, dere vet når det kommer, så ja. Og så trykker du på enheter og skriver på innstillinger, avanserte innstillinger, så trykker du på full HD 180p webcam. Og så, ja, du trykker på høyreklikket, trykker på lydinnstillinger, og så velger du den mikrofonen du skal ha. Det er Realtek, den skal du velge, og så trykker du på OK, og så, da ser dere på høyre side, eller venstre side, at det var, at det står liksom USB video device, og så skal du trykke på den som, jeg viser dere hvor du skal trykke, når jeg kommer dit. Der ser du, USB video device, trykker du på den, og så vil du tillate at følgende program gjør endring på denne datamaskinen, trykker du på OK, og når du har trykt på OK, så kan du gå inn på recordingsprogrammet, og legge til facecam der. Jeg bruker, ja, du skal trykke en til. Jeg tror det er i hvert fall det jeg måtte gjøre. Så, ja. Og så trykker du på den der Ice Cream Recorder. Ja, den heter Ice Cream Recorder. Jeg kommer til å legge den i beskrivelsen. Ja, det er Ice Cream Screen Recorder heter den. Så trykker du på ta opp en video på programmet. Full skjerm, og så kommer den siden der opp, og så trykker du på den som skal være facecam, så kommer facecam opp. Og da har du fått facecam ditt. Og ja, sorry for, nå skjedde noe her i stemmen min. ja, sorry. Ok, ja. Da har facecamen kommet ut, og da har du gjort akkurat som jeg sa i denne videoen. Så håper dere likte denne videoen, så gjerne del med vennene. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av dasserne, så ha det!